Hello! Jeg har så vondt i armen her. Det er sånn, nå så skal jeg snart ned på frisøren, Tango frisør, for å fikse håret mitt da. Jeg skal gjøre noe nytt, og dere kjenner jo til Tango frisør, det er den frisøren jeg går til her i Tønsberg. Jeg skal bare sminke meg litt kjapt, så jeg skal prøve å gjøre noe nytt hvertfall. Fordi nå har jeg hatt samme, på en måte, stil på håret nå ganske lenge, liksom samme farge hvertfall. Jeg tenkte at det hadde vært kult å gjøre noe helt nytt. Og jeg har egentlig ikke så jævla god tid. Jeg skal liksom være der om, 20 minutter. Så må jeg egentlig gå om 10 minutter, så jeg har ikke så god tid på å sminke meg. Så det var jeg helt ærlig. My life depends on trying to figure scribble I could let loose. Dodging the dribble that they trying to throw my way. I think I figured that them figures out to get you. Let them pull the strings that trigger what you say. Think it's difficult to get out on my brain. I wish life wasn't any other way. Jeg fikk jo ikke med meg det at hun hadde sendt melding og spurte meg en dag og senere. Så da blir det klokka 11 i stedet for klokka 10. Men jeg koser meg på kaféen mens hun drikker. But it's all side roads to nowhere. And I can't find a map that seemed to mark my place. My heart frigid when it sits inside that cold air that exists between our lack to say. But I always wanna spend my time with you. Even when I'm whacking, got no change. You still sticking here with me. Yeah, you still sticking here with me. And I just wanted to say thank you. Thank you. I'm a scrub, but you still love me, you love me. I'm a scrub, but you still love me, you love me. Even though I don't make no money, you've been there when the times get ugly. I'm a scrub, but you still love me, you love me. I'm a scrub, but you still love me, you love me. Even though I don't make no money, you've been there when the times get ugly. I'm broke. Oh wait, it's the second verse, right? I think it goes like, I've been stuck inside this pocket of debt. Empty walls and stress, gotta stop smoking the cess. I turn redundant, mama calling, I'm ignoring myself. Can't stomach her dwelling, she steady telling me I'm the center of all my problems. But I can't complain, I ain't a man of my own. I'm 26, not home, I ain't grown. I've been wasting my way to progress, but at least I got your love on my back. Steady making me laugh, for that I gotta thank the Lord above us. Cause you make me smile when my world look gray. You make me laugh when my center is blue. I was low pockets in these words I made. Yeah, I'm a scrub, but at least I got you. Yeah, at least I got you. And I just wanted to say thank you. Thank you. I'm a scrub, but you still love me, you love me. I'm a scrub, but you still love me, you love me. Even though I don't make no money, you've been there when the times get ugly. I'm a scrub, but you still love me, you love me. I'm a scrub, but you still love me, you love me. Even though I don't make no money, you've been there when the times get ugly. And I just wanted to say thank you. Thank you. Jeg har kommet meg hjem. Jeg har fått en belastningsskade eller et eller annet i bicepsen. Tro det eller ei, så det gjør satans vondt. Så planen min i dag er å være hjemme. Det gjør vondt å liksom, vet ikke, løften og alt sånt. Så det blir ikke noe trening på meg i dag dessverre, selv om jeg hadde veldig lyst til det. Can't do that. Så jeg fikk tips om å drikke Farris. Så da gjør jeg det, og jeg har laget meg en dritgod salat. Skal vi se om jeg greier å løfte den. Det er cottage cheese, det er kylling, kidneybønner, løk,
paprika, salat, sånn der dressing. Men herregud, håret mitt! YOLO, liksom. Wow, jeg føler det kledde ansiktet og hudfargen min og alt. Det bare passet meg. Jeg kommer til å skvette fremover, men ja, ja, jeg skal i hvert fall snakke litt mer om det etterpå, men nå skal jeg se på TV og spise middagen min og ta det helt med ro. Nå har klokka blitt 9:15 på kvelden. Jeg har fått en kvise her. Nice. Kan dere så året når jeg ikke har på sminke? Jeg har gjort det litt koselig her da. Nei, nå er det mye rot. Vent da. Jeg sitter og ser på Single Town. Tent litt lys. Det er full party opp her. Jeg vet ikke helt. Er det noe åndenes makt her? Sånn ser det ut her. Så jeg er sykt fornøyd med håret mitt. Altså, jeg elsker det. Jeg trodde aldri jeg kom til å gå liksom til den mørke siden med håret mitt noen gang igjen. Fordi som kanskje noen av dere vet, som har følt meg i mange år, vet at jeg farget håret mitt brunt når jeg var sånn 15. Og etter det så har jeg ikke gått tilbake til brunt whatsoever. Jeg liksom, men det her er jo ikke helt brunt. Her nede så er det ganske brunt. For her er det veldig mørkt. Men oppover her så er det liksom blanding av lysere. Og her har jeg liksom, vi har tatt vare på mange av de blonde striven jeg hadde i håret fra før. Men nå sitter jeg og drikker Farris, tvinger i meg det. Jeg har nødt til å spise en banan. Andre bananer i dag. På grunn av at jeg håper at det bare er det. Jeg har fått en belastningsskade i armen fra treningen i går, for jeg har vært helt sånn, jeg har hatt så buksesmerter i den armen i hele dag. Det har vært helt jævlig faktisk. Ikke noe jeg ikke gjør noe, men når jeg liksom løfter den opp og skal et eller annet, så har det vært så jævlig tungt å reise. Men jeg tok en Ibux for 1,5 timer siden. Og jeg vet ikke om det er det som har gjort at det føles bedre nå, men det føles i hvert fall litt bedre. Men hvis ikke det er bedre i morgen, og hvis det er like... Altså, det er en smerte. Det er sånn verksmerte, og det er det som er så irriterende, for det gjør liksom så vondt. Fordi det er liksom samme irriterende smerten hele tiden som gjør at det blir nesten tortur for hudet, fordi det er samme følelsen hele tiden. Så nei, jeg må se an i morgen om det har blitt bedre, hvis ikke så... Altså, hvis det ikke har blitt bedre en gang. Jeg regner ikke med at det er borte i morgen, men hvis ikke det har blitt bedre, så må jeg nesten dra til legen. Eller legevakta eller noe. For å sjekke av det. Tilfellet er noe alvorlig liksom. Senebetennelse eller noe sånn rappemat på noen som gir seg. Jeg vet ikke. Jeg vil bare si tusen takk, herregud, til Steinen for så nydelig hår. What? Altså, wow. Jeg elsker det. Og så tenker jeg at jeg kan sminke meg litt i morgen og vise liksom the final review of the hair. Sånn at det liksom får en skikkelig sånn fint bilde av håret. Og ikke bare meg som sitter her nå med sminkeløs og jævlig og kvise der og vondt i armen. Ja, vondt i den armen. Neida, så da snakkes vi egentlig i morgen når det er en ny dag. Ha det. Ok, så nå kan du jo se håret litt bedre. I dag så har jeg sminket meg litt og fiksa meg. Jeg har tatt meg en turtleneck, en hettegenser og joggebukse. I'm feeling like a bad bleep today. Og altså, se så lange vippene mine er. Takket være min egen mascara. Jeg vil bare minne dere på det at iconbeauty.no har nå 20-30% rabatt på alle produktene fra Icon Beauty og Icon Beauty by Amalie Olsen. Så, den mascaraen her for eksempel, som makes these beautiful lashes. Altså, nå skal jeg minne dere på det at jeg har hatt VIP extensions i over 4 år. Det at jeg ikke har VIP extensions lenger, og bare bruker mascara når jeg skal liksom... Nei, jeg synes det her er helt sykt, faktisk. Så hvis dere er gira på å teste min egen mascara, som jeg har fått så sinnssykt bra tilbakemeldinger på, så er den, nå koster den vel 159 kroner på iconbeauty.no. Opprinnelig koster den 199. Det tilbud, vi har også tilbud på alt det andre. Børstekittet, øynskyggepalettet mitt, som jeg har brukt i dag, to make this winged look. Jeg har også selvfølgelig brukt facepalettet mitt, og jeg er så fornøyd med sminka i dag egentlig. Jeg vet ikke, kanskje det er noe med håret. Håper det. Ja, den her koster, hvor mye koster den? 179 tror jeg nå. Go shop, you know. Det er også tilbud på lipmasken, som ikke er engangsbrukt til dere som har trodd det. Det er en lip plumping mask. Maske betyr bare det at den fukter og holder lengre på leppene. Og plumping betyr at det er en stikkende følelse på leppene som gjør at leppene får en illusjon og plumpes til å bli litt større. Ikke noe voldsomt, men en fin plump. Jeg elsker den. Dette er min favoritt lip plumper. Jeg bruker ikke noe annet. Men håret mitt da, herregud, altså, det er så uvant. Når jeg våkna til morgenen da, så var jeg sånn, wow, who's that bitch? Who's that bleep? Nå er det jo en litt
litt sånn kant her da, som fra fargen, rotfargen eller bunnfargen. Men jeg elsker at det er lyst foran, lyst i liksom de stripene her, og at vi gjorde det den populære TikTok-trenden, eller liksom den populære hårtrenden nå hvertfall. Og så blir det jo mørkere nedover, og jeg synes det er kult. Det kommer jo til å fade litt i vask etter hvert, men jeg liker det sånn som det er nå også. Jeg synes det er en veldig stor forandring. Jeg har jo ikke hatt så her mørkt hår på 5-6 år, jeg vet ikke. Men jeg må jo vise dere, jeg fikk jo med meg to produkter også fra Tango. Jeg har fått en ny balsam og shampoo for sånn her farget hår da. Fordi de produktene jeg har fra før er jo for blondt hår. Selv om jeg elsker de produktene, så må jeg prøve noe nye nå. Det er også bra for håret å skifte ut litt, bytte på litt shampoo og balsam. Og det her er Redken Color Extend Magnetics for farget hår. Jeg må ta en luktetest. Det var den hun vasket håret mitt med. Lukter friskt. Det likte jeg egentlig veldig godt at balsamen var mindre. Balsamen er 250 ml og shampooen er 300. Fordi det er jo alltid sånn at når man kjøper balsam og shampoo, så er de som regel like store. Men man bruker jo mye fortere opp balsamen enn, nei, shampooen enn balsamen. Så det var jo digg at den her var litt mindre, så man kanskje får brukt dem opp jevnt. Fordi det blir så mye, i hvert fall jeg føler at det blir så mye overflødig sånn balsam i dusjen min. At jeg, det er det jeg ikke bruker opp. Det er ikke shampoo det jeg ikke bruker opp. Så det var veldig smart av Redken. Så det er egentlig bare det her jeg har å si i den vloggen her. Det ble jo en ekstrem forandring. Altså, gjerne kommenter deg. Gjerne kommenter neden til hva dere synes om hårfargen min, og om dere eventuelt synes jeg klær det her bedre enn blont, eller liksom hva dere synes jeg klær best da, av blont eller sånn her dempet hårfarge. Det er jo fortsatt blont, men det er jo mørkere blont, hvis det gir mening. Det ser jo brunt ut, men. Så i dag så skal jeg hjem og se på kattunger, for at vi har fått kattunger hjemme i re. Belastningsskaden er litt bedre, kjenner du fortsatt en god del, men det er i hvert fall bedre, så det er bra. Da håper jeg i hvert fall at dere likte denne videoen, og så håper jeg dere likte forandringen fra helt helbleika, blondt, hvitt, nesten hår til det her. Så hvis dere likte videoen, og hvis dere likte den nye hårfargen min, så gjerne gi videoen en thumbs up, så jeg vet det. Og så snakkes vi egentlig bare i min neste video. Bye!